Forrige uke var 7500 Kiwi-medarbeidere samlet i Super-Kiviade i Telenor Arena. Et av høydepunktene var kåringen av årets Kiwi-butikk 2016. Kiwi Strømgaten! Ja! Vi har tatt turen til Bergen for å besøke Norges aller beste Kiwi-butikk. Velkommen her til Norges beste Kiwi-butikk i Norges beste by. Her er det første du kommer til butikken vår. Det er en svær frukt- og grøntavdeling. Og du ser her, det er ikke plass til stort mer, hverken paprika eller gulrøtt pose her. Det føles jo helt vanvittig bra. Ja, det var helt fantastisk å kunne stå foran 7500 mennesker. Tårene bare rant. Jeg var helt overveldet. Det var fantastisk. Jeg er jo vanvittig stolt og ydmyk og alt på en gang. Det er ikke noe sånn hokus pokus vi driver med. Vi har stort fokus på alle ansatte og har et ekstremt bra miljø her og veldig mye flinke folk. Alle er skikkelig giret når de kommer på jobb og har lyst til å gjøre en kjempeinnsats. Vi er flinke til å bygge hverandre opp og gjøre hverandre bedre. Det at vi er så blide og fornøyde på jobb, det smitter over på kundene. Det gjør gjerne at de har lyst til å handle her også når de ser at vi også trives. Vi overtok lokalene her etter Coop, og vi har nesten doblet omsetningen på bare halvannet år. Strømgaten er blitt årets butikk fordi Sindre, butikksjefen, er veldig god med folkene sine. Alle er en del av suksessen, alle bidrar til vinnerlaget.